Gamlebyen i Fredrikstad er en av de største stolthetene blant innbyggerne i byen. Gamlebyen er en unik kombinasjon av en gammel festningsby og dagens måte å leve på. Gamlebyen ligger ikke bare ved Glommas utløp som noe pent å se på. Byen brukes så til de grader av mange mennesker hver eneste dag. Vi skal gjennom dette programmet lære litt om historien til festningsbyen og hva den brukes til i dag. Fredrikstad er egentlig en versjon av det som i dag er erkerivalen til byen, Sarpsborg. I 1567 ble Sarpsborg ødelagt av en stor brann forårsaket av svenskene. Han her, den dansk-norske kongen Fredrik den 2., bestemte at byen skulle gjenoppbygges. Folket gjorde krav på at byen skulle bygges et sted den var lett å forsvare, og at den ga innbyggerne gode livsvilkår. Valget falt da på stedet vi i dag finner Gamlebyen i Fredrikstad. Og for første gang i Norges historien ble en by oppkalt etter en person. Det grunnmurede proviantmagasin som vi har bak meg her nå, er byens eldste bygning. Arbeidet med denne bygningen pågikk fra 1674 til 1691. Veggen som vender ut mot elva utgjorde en stor del av festningsmuren, og noen steder var muren opp til 4 meter tykk. I bygget lagret man proviant som krutt og andre ting det militære trengte. I dag leies deler av lokalet ut som festlokaler, og kunsthåndverkere holder også til her. Rådhuset ble bygget på hjørnet av to gater, Tøyhusgaten og Rådhusgaten. Tomten som rådhuset nå ligger på var opprinnelig to tomter, men husene som lå der brant begge ned i 1858. I 1860 overtok kommunen tomten og bygde rådhuset. Han som konstruerte rådhuset het Emil Viktor Langlet, og han sto også bak Stortinget i Oslo. Rådhuset er spesielt pent med en flott fasade og et høyt tårn. Tårnet ble brukt til å tørke brannslanger. Rådhuset hadde funksjon som politilokale, rettssal, arrest og fengsel. I dag finner vi Fredrikstad kretsfengsel i bygget, som nå er et rent kvinnefengsel. Gamlebyen har slitt med bybranner opp gjennom tidene. Den første brannen i 1624 utrydda hele den sørlige delen av byen. Bybrannen i 1653 utrydda den nordlige delen, mens brannen i 1672 utrydda hele byen. Et par branner senere og etter brannen i 1717 ville folket bygge utenfor byens grenser for å unngå flere branner. Men dette ville ikke kongen ha noe av, og han tvinga da folket til å bygge innenfor byens grenser. De mange brannene opp gjennom tidene har ført til at det har blitt forsøkt å innføre tvang om å bygge en mur. Men på grunn av dårlig økonomi blant innbyggerne ble det aldri noe av denne murtvangen. Vinnerbroen var hovedveien inn til bykjernen, og den eneste forbindelsen til fastlandet. Den første broa ble bygget i 1667. Hver kveld ble broen hevet for å holde uvedkommende utenfor byen. Dette arbeidet krevde ca. 30 mann. I dag er deler av broen tatt ned for restaurering. Akkurat nå er det ganske stille og rolig her på torget i Gamlebyen. Men i sommerhalvåret, da er situasjonen en helt annen. Da er det nemlig frimarked på torget her hver lørdag. Da kan hvem som helst betale en liten slant penger, ta med seg et bord eller en annen form for salgsbod og selge hva de måtte ønske. Av lovlige artikler da, selvsagt. Her kan man finne gamle tegneserier til gamle pyntegjenstander og noe å putte i munnen. Gamlebyen er et hyggelig sted å besøke for folk i alle aldre. Denne plassen er spesielt egnet for barn. Her kan barna leke på lekeapparatene mens mor sitter og leser en god bok, og far er kanskje borte i butikken og handler noe godt å bite i. Østre Fredrikstad kirke sto ferdig i 1779 og ble fram til 1883 kalt for Fredrikstad kirke. Dette er den sjette kirken som står på denne tomta. Ikke overraskende har de fem tidligere kirkene gått med i branner. Den siste kirken brant ned i 1764, og rester av den kirken er nå en del av den kirken som står her i dag. Dette her var da vollene som skulle holde uvedkommende utenfor byen. Arbeidet med vollene ble påbegynt i 1644. Nedenfor vollene finner man dype vollgraver fylt med vann, eller is på denne tiden av året. Vollen er konstruert som en slags stjerne, og sett ovenifra er dette et vakkert syn.
Men det var ikke fordi det var visuelt flott at det ble bygget slik. Det var en strategisk tanke bak det hele. Om en av spissene ble angrepet, kunne man forsvare den fra spissene som lå ved siden av. Vollene rundt byen ga god beskyttelse, men gjorde det vanskelig å drive handel og næringsliv i byen. I dag kan vollene brukes til litt av hvert. En hyggelig gåtur med en du er glad i. Eller en hyggelig sykkeltur. Eller en joggetur. Fergeporten ble bygget i 1727. Denne porten ble oppført samtidig som da bymurene gikk gjennom en oppgradering. På denne tiden da porten ble bygget, var Fredrik den 4. konge, og monogrammet hans finner man på utsiden av porten. I dag leder porten ut til kaia, hvor man kan finne fergen man tar over til Fredrikstad sentrum. Nå står vi midt i Tøyhusgården, som er omgitt av Tøyhuset. Bygget sto ferdig i 1775 og var da Norges største bygg på hele 4000 kvadratmeter. I bygget ble det oppbevart militært utstyr, og soldatene brukte bygget som spisesal. I dag kan bygget leies ut som festlokale, og Fredrikstad museum holder også til i bygget. For et par år siden gikk jeg ganske smånervøs og engstelig inn denne døra bak meg. Jeg var nok ikke alene om å ha følt det slik når jeg tatt turen hit. I bygget bak meg foretas det nemlig tisseprøver, synstester, hørselstester og kunnskapstester av samtlige gutter i 17-årsalderen i Østfold. Dette er nemlig bygget hvor Forsvaret har sesjon for både gutter og jenter. Og dette er kanskje da et av de få stedene i gamlebyen hvor man ikke har det så koselig, med mindre man er kaptein. Dette her er der glasshytta. Her både blåses det og selges det vakker glasskunst. Før i tiden var dette her en vaktpost. Vi befinner oss nå litt utenfor gamlebyen, nemlig på Kongsen Fort. Kongsen Fort ble bygget etter anbefaling av en generalmajor fra Luxemburg ved navn Johan Caspar von Sissignong. Sissignong mente at Fredrikstad trengte ekstra forsvar også utenfor selve bykjernen. Sissignong var en kjent og dyktig festningsplanlegger, og fikk dermed oppgave å bygge dette fortet. En av Sissignongs gode egenskaper var å vurdere det lokale terrenget hvor fort skulle bygges. Arbeidet med dette fortet pågikk fra 1682 til 1685. Arbeiderne som arbeidet her var militære kompanier. Og materialet som ble brukt var stein som var hogget ut av fjell og ble fraktet hit av soldater og hester. Akkurat som konstruksjonen av vollene rundt bykjernen, er også konstruksjonen av Kongsen Fort strategisk. Den ene delen av fortet bygger på samme prinsipp som vollgravene rundt byen. Ved angrep så kan de ulike spissene forsvare hverandre. Kongsen Fort ble kjent både landet rundt og utenfor landets grenser. Grunnen til det var at fortet hadde mange underjordiske rom og ganger. Kjente personer kom langveis fra for å se disse rommene. Mange av rommene var bombesikre og kunne dermed skydde personer og materiell under krig. Men det utgjorde også en viss helsefare med disse rommene, da det var manglende ventilasjon. Treverket som ble brukt råtnet også etter hvert, og rommene måtte da fylles igjen med jord. Da håper jeg du har lært litt om gamlebyen i Fredrikstad. Både hva som har skjedd der tidligere og hva som skjer der i dag. Kanskje har du fått lyst til å ta deg en tur selv også? Det synes jeg absolutt du bør gjøre. Ha det bra!